Mitt navn er Stian Paulsen. Glava, Proff 34. Den her var viktig, vet du. Isolasjonskniv. Det her, det er ikke noe bra. Det er så lett, det går så fort. Nei, to plater er allerede oppe. Og i bunnen her nå, så har vi tredd inn den lista fra Gyproc. Den skoppen her, støttelist, den bruker du der du kjøter platene, sånn som vi gjør her nå. For da får vi anlegg til neste imellom. Og den her skal også skrus på midten. Og hvis du ser her nå, så har jeg skrudd de skruene litt dypt. Det er sånn du ikke skal gjøre av det. Så må jeg justere den drillen litt. Jeg er så heldig at jeg lånte en sånn Hilti-drill av en kompis. Må ikke ha det, men det går en del raskere. Men det var mindre kontroll da. Så det blir noen ganger sånn som det ble der nå. Det som er lurt, vi skal ha på den lista. Må vente med nederste skruen her, for setter du den, så får du ikke tredd opp i lista. Det merker vi her borte. Er det noen som har skru der borte, Jon? Ta litt, da. Det må være broren min, ikke meg i hvert fall. Når du skrur gips her i kjøtene, så skal det være 15 cm mellom hver skrue. På midten, 30-30. Lønner seg også å skru dem litt skrått overfor hverandre. Ikke rett over hverandre, hvis gipsen tyter ut. Vi gjør det på begge sider. Så derfor kjører vi sånn. Nå har vi hatt en rask pause og sett Formel 1-kvalifisering faktisk, men nå er det tilbake til der. Egentlig nå, kjøten på den plata her, den burde jo kanskje vært oppe under taket, for det er mindre værutsatt. Men det var så mye ekstra jobb, så vi tok den her nede. Det er en ting å påpeke kanskje. Rundt vinduene som du ser, der er det flere muligheter på hvordan du skal løse det. Vi skrur på hele plater, så kapper jeg bare ut med den her plata på. Nå er vi straks ferdig. Skal vi ha på en liten beta i bånd. Lagt på en liten beta alle der. Jon skru platta inn i hjørnet der. Her har jeg kuttet litt ujamt, så der må vi gå over litt med fila. Jeg pleier å gå for litt spesielle løsninger, så det, jeg tror ikke det er riktig å gjøre sånn som jeg gjør her. Egentlig så tror jeg kanskje vi skulle ha et GU-gips inn her også. Inn mot vinduet. Det kommer ikke jeg til å få, på grunn av den vinduen her. Jeg laver selv. Og sveise rammer og lima i en glass, og snurre med frontruten på bil, for eksempel. Så det blir ikke GU-gips på siden, men jeg tror egentlig det skal være det. Tror du gutta er fornøyd? Ser egentlig litt skeptisk ut der, men det blir fint.